hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny La oss bygge episode. Det jeg først og fremst har lyst til å gjøre, det å gjøre om den gangen her. Fordi den bruker unødvendig mye plass. Så da tar vi, jeg tenker kanskje ta den der, og så trekker vi den ut. Kanskje vi skal trekke den inn et hakk på begge sider, for den trenger ikke å være så brei. Sånn der, og hvordan ser det ut på utsiden der? Det ser greit ut. Sånn der, og så kan vi ta... Skal se, kan vi da dra den ut sånn, og så kan vi dra den ut sånn. Og så tenker jeg at vi kan ta... Ja. Hva skal vi gjøre der da? Kan vi ta en sånn her, og så legger vi den inntil der, og så trekker vi den dit. Og så trekker vi den innover her, og bort her, og ut der. Sånn der. Oi, da forsvant veggen der, gitt. Men det skal vi få nå. Der gjorde jeg litt feil med musa, for jeg klarte å miste den ut av musmatta. Så tar vi da de her. Så tar vi de her på innsiden. Er det ikke de vi har der da? Husker jeg om det ikke. Jo, det er det. Jeg kunne også sette den igjen på der, men... Hva skjer med de rommene her nå? Jeg vil jo ha de som et rom. Så må vi fjerne de her, fordi de trenger ikke lenger. Trappa et hakk lenger ut. Sånn her, og så tar... Nei! Nå trykker jeg på feil knapp. Tar vi de to. Veggen eksisterer ikke. Men da kan jeg vel flytte den tilbake igjen da den sto i sted, for jeg likte egentlig den bedre inntil her. Der ja! Supert! Og så definerer vi det her som et rom. Da forsvant vekken igjen, fyller den! Da kjører vi sånn her, sånn. Supert! Bare få inn igjen de her veggene, så alt perfekt her. Nei, det var ikke den vi hadde der. Det var de to her vi hadde da. Sånn. Og der ser det greit ut. Så. Da må jeg prøve å få gjort dem litt grann her. Da kan vi fjerne de vinduene der, fordi de trenger ikke lenger. Jeg tror at den kroken her kan vi ta i og stenge av. Kunne vi kanskje ha gjort sånn?
fjern den der, og så tar vi da den sånn, jeg har det riktig der nå, ja, supert. Og så tar vi da den her, tar vi den opp der. Og så legger vi til en vegg her, og der. Da kan vi ta så gjøre om bitte litt på det rommet her. Ikke helt sikker på hvordan jeg skulle gjøre det da, men tanken var nå i hvert fall god. Åh, det hjelper lite at jeg har mye bedre plass her når plassen ikke hjelper så mye. Så der er vi 3, 2, 3. Og så går jeg da fra der til dit. Det feil. Da tar vi den der, og så tar vi den der. Og så fjerner vi det her. Kan vi fjerne det der? Kanskje vi skal gjøre dem litt her. Fjerne det vinduet der. Man ser litt ute der nå da. Det så ikke så dumt ut. Funker det? Sånn, og så en ting jeg har lyst til å gjøre her, som jeg har tenkt på egentlig ganske lang stund nå, er å ha de her. Ta de her i stedet for. Ja, nå blir jeg superkonsentrert her, så nå kommer jeg til å være helt stille, bare sånn at dere er advart her. Hvorfor gjorde du ikke det her med en gang, liksom for å drøve heise opp? Herregud, hva er det jeg tenker med? Det var jo super mye smartere. Fordi på den måten her så blir det på en måte sånn der tak sånn som jeg vil ha det, men samtidig så blir det litt sånn litt koseligere på grunn av takgreiene her. Sånn. Koselig! Hvorfor er ikke de de to er høyere opp. Nei, fjern i da. Herregud da. Altså, hva skjer med det her? Sånn altså. Da kan vi begynne å gjøre litt ute her. Så på den her så tenker jeg at vi kan ta kanskje den her. Eller nei. Nei.
Den, kanskje? Ikke den fargen, i hvert fall. Vi tar den på andre siden her også. Sånn, og så tar vi den ute her. Hvorfor får jeg ikke tatt helt inn til bassenget her, da? What? I alle dager, hva er det som skjer? Men. Jeg tror kanskje jeg burde reinstallere eller starte spillet på nytt nå, for det her var helt merkelig det. I alle dager! Alright, da er vi tilbake, og det funker fortsatt ikke. Hva er greia her? Er det badebassinget som gjør det, eller? Prøver å dytte den et hakk inn her. Der funker den greit. Det gjør den ikke der. Altså, vil den ikke, så skal vi få til en løsning her, altså. Nei. Skal vi fjerne den der da? Funker det da? Nei. Jo. Rart. Ja, men vi kan prøve å gjøre det her uten... herregud, nå spiser jeg helt! Uten den der tingen, altså badebassenget. Da går vi utenfor. Det vil vi ikke ha noe av. Sånn. Sånn igjen. Snålest, altså. Fordi det her ikke er definert som rom, så må jeg da bare tut-tut på hele greia her. Kanskje jeg måtte til å sjekke hvordan... ikke det. Hvordan et pool house ser ut, for det aner jeg faktisk ikke. Så tar vi den nedover her. Jesus, det her kjedelig. Det var sikkert dødt kjedelig å se på. Så.
Sånn, og så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å fjerne den akkurat her. Slik der, og så tror jeg kanskje at vi fjerner den bortover her. Så kan vi prøve oss på et basseng igjen her nå, eller? Sånn. Nei! Hvorfor skjer det der? Åh, greit. Da, jeg bare lar det være sånn, og så forhåpentligvis innen da neste episode, så har det da bedret seg. Hva er... Ja, det er bare jeg som lagde stikkord til meg selv. Jeg skjønte ikke hva det var for noe. Men, skal vi se her. Kan vi da ta inn den sånn? Kan vi ta inn den der? Slik der, og så fjerner vi den. Ta den slik. Filler den. Gjort sånn, supert! Bare fjerne den her mens jeg. Og så får jeg ikke til et sånn badebasseng, så må vi på en måte gjøre det litt annerledes. Men nå er jeg egentlig litt giret på å begynne å få møblert litt opp her. Fordi borti den kroken her, så har jeg en liten idé. Først og fremst så tar vi da inn det gulvet her. Åh, det er favorittgulvet mitt altså. Sånn, der, og så er det da vegger. Jeg tror jeg kanskje har lyst til å... Oi, vet du hva jeg ser her? De to her har ikke vegger, de. Sånn. Da må jeg antagelig det samme gjelder da med de veggene her. Ikke godt å si hva som har skjedd her. Så vi er nødt til å fjerne den veggen her. Kom gjerne med forslag til hva vi skal gjøre i den kroken borti der, for jeg aner virkelig ikke. Men first thing first, sånn at jeg ikke glemmer det. Åh, den veggen her også mangler. Se. Sånn! Jeg synes det var litt lyst i det rommet der. Der, og så tar vi de her. Sånn. Jeg synes på en måte det blir litt mørkt med de her inne. Kanskje ta den veggen her. Smart! Sånn, og så tar vi inn en sofa, komfort og sofa. Så tror jeg jeg har lyst til å ta inn den her, bare skifte litt farge på den. Vi skal ta med den lille sofaen fra treningsstasjpakka, for den synes jeg er kjempefin, så den. Der. Så setter vi noe lys borti her. Nå skal jeg aktivere den her igjen.
Så setter jeg inn noen blomster nede her. Hvor de bildene fra treningsverkspakka? Ok, så tar vi og filtrerer her på pakker og på... Åh, nå så langt nede. Treningsvers. Der den, vet du. Tar vi den på hver side her. Skal jeg bare ta en rett til en annen der, for eksempel. Så tar vi inn en stol borti her. Komfort og lønnstol. Vi skal ta den. Sånn der. Så setter vi inn et bord. Lite bord. Så vidt. Og så setter hun et sånn lite lys på det bordet der. Gule var egentlig skuld. Den tror jeg kanskje at du tar. Og så setter vi inn noe mer dekorasjoner og sånn her. Vi må få til en sånn liten oase her av noe slag. Der, så flytter vi bare den litt fram, og den litt fram, og den litt fram. Kanskje litt overdrivig med blomster her nå. Så har jeg noe lys bak der i stedet for da. Da kan vi sette inn den her for eksempel, den er jo litt kul, eller... Den er jo litt kul. Den fargen for eksempel. Sånn. Stikker den veldig langt utenfor der nå? Nei, det er sånn supert. Da ser det ut på kveldstiden nå da. Natt, kanskje. Dekorasjoner, tepper. Nei. Vi kan sette inn en sånn vanlig teppe her. En sånn gulvteppe, sånn det her. Som vanlig flossteppe. Sånn, og så tar vi og definerer der bitte litt. Sånn. Supert! Så borti her da. Jeg fikk egentlig en liten idé mens jeg drev og styret borti her. At
vi kan jo ta den her svære her, for eksempel. Ja, kanskje. Why not? Tar vi noe lys over her, taklys. Nei, det var så dumt ut. Det så hvertfall dumt ut. Nei. Jeg tror bare jeg skal gjøre en sånn enkelt som det her. Kanskje jeg bare skal droppe taklys over, og så tar vi heller en sånn lampetter. Ja, vi kommer tilbake til den da senere. Jeg ikke helt sikker på hvordan jeg vil ha den. Hva skal vi fortsette med da? Kanskje vi skal begynne med det her... Hvor ble det da biblioteket mitt? Where's my library? Skulle jeg ikke ha et bibliotek med det her? Var det her jeg skulle ha det? Ja, det var sikkert det. Tar vi dører, og så er det medium høyde. Passer på en måte ikke helt inn. Den kan vi ta der da. Den. Ikke en samme døra. Bra. Og så tar vi... Oi, hva skjedde nå? Jeg tror kanskje at jeg har lyst på litt sånn grønnfargen her. Da tar vi... Kan vi ta en sånn bokhyllevegg av noe slag bortover her? Bare få kopiert det her gulvet oppe her. Sånn, supert. Lagring og bokhyller. Kan vi ta den her? Da tar vi den der og litt finere. Her. Åh, nå er jeg så konsentrert. Fytte den der ut litt. Prøv å snu den, da. Kunne eller...
eventuelt har gjort sånn her. Nei. Ta den inn til deg. Her var ordentlig lettere sagt enn gjort også. Sånn. Går ikke gjennom der. Slik, og så må vi gjort noe med den her veggen her. Fjerner vi den først og fremst, så setter vi den inn til her. Disse. Det var skikkelig vanskelig å få til. Hvis vi gjør sånn da. En liten glipp opp siden der, men det tror jeg kanskje går greit, ja, altså. Sånn. Jeg prøver noe sånn for moros skyld her. Kanskje litt dumt ut. Ja, det gjør det. Vi gjør sånn. Og så fjerner vi den. Hvor skal vi ha pulten vår, folkens? Vi liksom ha sånn kontorområde inne her, kanskje. Overflate, kontorpult. Sånn. Kan vi da sette komfort og der, og kan vi ta en sånn helt standard stol. Sette da den sånn, og så skal jeg bare fjerne de to her, sånn at jeg kan plassere den litt mer fritt, sånn. Det får jeg muligens ikke gjort. Setter den sånn, og så setter vi da den. Ja, setter vi den sånn. Inni her så kan vi da sette inn noen hyller. De hyllene her, de her kanskje? Nei. Didn't like them. Setter vi... Jeg må fjerne de to bordene her. Setter dem inn igjen etterpå. Setter dem borti kroken her, kanskje. Setter
den där. Sätta den här kanske va. Den kunde varit lite kul att ha det. Jag bara sätter den där, vänt. Se, hva skal vi ha på pulten her, må jeg tro. Til den der. Det er som at han har vunnet noen pokaler, han eller hun, som har det kontoret her. Sett hur det där. Ja, men jag tänker att det där är grejt. Ja. Som och så sätter vi den in till som kanske hellre vill ha de här glasspultarna här. Så den här. Sätter du två och så testar vi. Fjärna den och så fjärna den. Nej, jag tror jag ville. Tillbaka. Kanskje litt bedre stil med hyllene der. Så går vi på lys, og så tar vi inn noe sånn vanlig lys her. Setter vi med PC. Så sånn, og så ser vi hvordan det ser på nattestid her. Nei, den skal vi ikke ha der. Har vi in det är liksom så små. Vi kan sätta någon sån här. Taklys, og der, og så setter vi inn en sånn der. Komfort.
tror jeg skal ta skift ut den med et bord, og så har jeg noe oppå det bordet. Der er jo litt kult å bore der, da. Ja. Sett ut den der, og så bare fjerne bordet. Sånn. Mangler egentlig noe bak veggen her. Så vi finner noen bilder å ha der. Vi skal prøve å få en teppe på gulvet her. Det passer egentlig ikke helt inn her. Det kanskje. Så bedre enn noen alternativ da. Sånn, og så så jeg en egentlig litt kul idé ifra The Sims Supply. Tar vi da den inntil der, og så hever vi den her. Vi passer på at det blir riktig forhold til høyde. Langt utenfor. Tusen takk til deg som lastet ned. Så setter vi da den med et hakke dit, kanskje. Nå er det pirking her. Se at det like høyde der, ja. Slik, og så. Nå husker jeg helt hvor han fant. Og jeg husker ikke hvilken pakke det var fra, men vi klarer å finne ut av det her vi. Den som leter skal finne. Og så han lagde på en måte en sånn trapp for å liksom få de der øverste bøkene. Her er vet du. Finner en som passer i farge.
ingen. Seriously. Som ligner mest. Fire, en, to, tre, fire. En, to, tre, fire. Hva var det, fem der da? Ja, da må vi endre på det. En, to, tre, fire, fem. En, to, tre, fire, fem. Så skal jeg få den litt inn. En, to, tre, fire, fem. Kunne jeg egentlig tatt den lenger ut for så vidt. 1, 2, 3, 4, 5. Damn it! Hver gang jeg gjør feil, så spretter den tilbake igjen til en start. 1, 2, 3, 4, 5. Det er ikke unødvendig lang tid på. Vi har et par til her. Oop, der glemte jeg å holde inn alt, så da spratt jeg til kamerapunktet. En, to, tre, fire, fem. Og en til. En, to, tre, fire, fem. Ah, damn it! Tre, fire, fem. Nei, hvorfor ser jeg ikke det der når jeg driver med det? Nå begynner jeg å bli irritert på meg selv. En, to, tre, fire, fem. Jeg har brukt unødvendig lang tid på det her. Sånn. Skal jeg bare se etter en litt sånn om det funker da med nei, det gjør det ikke for jeg får den midt mellom to til tre at det liksom hadde sett ut som at det hadde vært en sånn skinne der men det funket ikke så kan vi begynne så virke litt på kjøkkenet her det jeg da tenker er at vi kan ha hmm
beklager hvis dere hørte høy dunklyd der nå, men da klarte jeg å dytte kneskåla under bordet, og det tror jeg mikrofonen min plukket opp, for den plukker opp absolutt alt av lyd. Men først og fremst, så vil jeg ha en murvegg der, og jeg vil ha den her. Nei, jeg tror jeg ikke vil ha den. Den vil jeg ha. Den tar vi da på begge sider, så blir det finere. Og så tar vi da det gulvet her, og legger inn her. Hvordan vil jeg ha det her? Det spørsmålet. Jeg aner ikke hvordan jeg vil ha det her. I have no idea. I hvert fall. Ja, det var egentlig det som passer best til her, så da det greit. Sånn, og så tenker jeg at vi kan ha sånn kjøkkenøy her. Tre. Fire. Vil ikke det legge seg sånn da? Så unaturlig stor plass mellom her. Ja, vi prøver det sånn. Brunfarge rundt her. Jeg har tatt inn igjen den her. Sånn. Eller kanskje ikke. Den brunfargen så kanskje litt dum ut inne her. Nå tenker jeg skikkelig hardt her. Vi tar en kjøleskap der. Vi tar en konfyr der.
Se, den her kanskje litt finere under. Riktig vei da, eller? Nei, det gjorde den ikke. Why? Avbryt. Okay. Plan B. Vi tar inn en sånn halvvegg her. Hva skjer her nå? Ok, men vet du hva? Jeg tror jeg avslutter nå. Nå begynner jeg å få skikkelig vondt i huet her, så... Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg vil ha det her eller noen ting, og da tror jeg kanskje at jeg greier å bare kutte ut noe og tenke litt mer, og så kan dere komme med tilbakemeldinger her. Men da vil jeg si takk for meg, og så ses vi igjen senere, og beklager for at denne ble litt lengre enn vanlig, men jeg glemte rett og slett bare av tida, beklager igjen. Men uansett, ha det bra, og ha en riktig fin dag videre. Ha det bra!